2 lag, 8 timer og 60 utfordringer. Det her er Ville Veier. I forrige episode gjorde Henrik en skikkelig innsats for laget med chili i bokseren. Mens Ruben og Sondre klarte miniski-oppgaven etter mange forsøk. Det er for øyeblikket Ruben og Sondre som leder, men nå kan ting endre seg. For dommeren har planlagt en ekstra oppgave. Vi fikk en melding. Det innføres nå en hjelpemulighet for begge lag. Lagene har nå mulighet til å oppfordre fans til å hjelpe dem ved å legge ut et bilde og tagge det laget de syns bør vinne. Laget som blir tagget flest ganger i løpet av dagen får 50 ekstra poeng. Ok, så vi må oppfordre dem da? Ja. Snap, vår snap. Siden Sondre og Ruben nå oppdager meldingen først, er dette en god mulighet til å få et forsprang. Og logge inn. Har du sett mobilen min her nå? Nei, har du? Nei. Skal jeg prøve å ringe deg? Jeg er overbevist om at jeg er ferdig med det her nå. Jeg kan ringe deg, så vi er helt sikker. Tenk om det er 1 minutt igjen, og så er det av. For å være helt sikker på at han er ferdig med skjørteoppgaven, må Sondre få sjekket stoppeklokka på mobilen sin. Kan du ta telefonen, Sondre? Ja, hvor er den da? Du svarer ikke, Sondre. Jeg beklager, Ruben. Jeg skal kjappe meg nå. Tullu! Ta frem kondomer her. Hva er oppgaven med deg? Jeg trekker en kondom ut av nesa. Fra munnen. Oi! Det har du lyst til å gjøre. Det var veldig intriguing, føler jeg. Men jeg har helt glemt at jeg har chili i buksa. Altså. Ja, da var det. Vil du ha en til? Det har gått 6 minutter. Her? Skal du bare gjøre det nå? Ja, men det har jeg alltid lurt på om jeg klarer. Det er rart å gjøre. Jeg får det i et skjørt. Jeg vet ikke hvordan man gjør det her. Jeg har ikke funnet mobilen enda. Sondre! Ja? Hvor er den? Kan den være i bilen, da? Da driter vi det nå. Bare ha kjørtet på. Det kler deg. Det går fint. Ville Veier er i gang. Hvis du har lyst til å hjelpe oss med å vinne, så sjekk ut Flipkid sin Instagram. Det er en konkurranse. Ja, det holder det. Ja, ja, ja. Altså, så legger du ut masse sånn tekst etterpå. VVSORU på Insta. Ruben. Ok. Se der. Fort der, før han får på seg stavene. Unnskyld. Han har headset på. Ja, men gå foran han. Kan jeg spørre noen spørsmål? Yes. How many medals do you think you're gonna win this year? Maybe no medals. I'm not sure that I will compete. Did you get a bad start for the season? Maybe some sickness in the beginning? No. Everything is going fine. Do you have any words for Petter Northug? No. All right, thank you. Okay. Thank you very much. Goodbye. Good luck this season. We cheer for you. Han har da klart å... Han holder på å varme opp. Og jeg tror det kommer til å gå veldig bra denne sesongen her. Han kommer til å overraske veldig i spurtlinja i hvert fall. Det kan man si. Ja. Nei. Jeg holder på å kaste opp. Hva? Det var kjempelett! Det var bak brødbarnen min, så han rød konstant og fikk meg til å gagge. Prøv nå! Er det kling her? Jeg gjør det en til. Nei. Han er partytriks, eller? Skal vi vinne! Jeg tror vi må gå med oss i bilen. Se om du ser noen mobiler, da. Mobilen er her. Ok. Det er bra. 2 timer og 40 minutter! Har du? Jeg har på den her i 2 timer og 40 minutter. Det er 40 minutter mer enn jeg må. Men du kledde veldig bra, da. Ja, men her... Du kan, hvis du vil, gå med det resten av dagen. Det skigreia, det hadde vært så mye enklere uten deg på. Men det hadde vært så mye kjedeligere.
Jeg ser ganske bra ut. Du gjør det. Jeg gjør det. Jeg ser. Men vet du hva? Nå? Forsiktig, da. Oh, ja. Men jeg har dårlige minner. Vet du. Du har jeg hadde på, på meg den der da jeg dro en kondom gjennom nesa. Det er din! Men ikke mer. Det er kjempegøy. Ruben og Sondre tror at Jonas og Henrik har dratt inn til byen. De er nå selv på vei til et kjøpesenter, hvor de planlegger å få gjort mange oppgaver. Servere mat til fremme på offentlig toalett. Ja, det er den jeg har lyst til. Så det er mye vi kan gjøre på store senteret. Yes. Jeg tror det går veldig bra. Men jeg tror de har gjort veldig stort forsprang nå i byen. Jeg tror de har tatt oss igjen med en gang nå. Så jo, jeg tror det. Ja, men de har jo dratt lenge før oss til byen. Jo. Nå må vi videre, Jonas. Jonas! Ja. Nå har det gått 10 minutter. Nå kan jeg fiske ut chilien. Det var ikke noe spicy. Kast i søpla, men det kunne ikke være helt... Ja, men først skal jeg kaste... Jeg skal rydde opp etter meg, Jonas, men det trenger ikke gå direkte i søpla. Vil du prøve å ta en av de gjennom nesa di? Nei. Det svir veldig, veldig i nesa mi akkurat nå. Det Jonas og Henrik har glemt den siste timen er å sjekke mobilen. Derfor har de fortsatt ikke fått med seg meldingen om muligheten for ekstra poeng. Sondre og Ruben derimot er godt i gang med å skaffe hjelp fra fans. Der står det. Legg ut på Instagram med hashtag VVSoru, og du får et kyss. Åh. Det er sånn der kissy face. Nice. Wow. Det ser ganske stort ut. Hvor lang tid tror du det tar å gå igjennom? 10 minutter. 10 minutter? 20, kanskje. Nå går vi på ski, da. Ja, nettopp. All right. Let's go. Store senter, you're going down. Jeg tror jeg har litt for store sko. Du må jo stramme dem, da. Det går fint, det her. All right. OK. Så da gjør vi ... Du har da oppdraget med å kjøpe mens jeg går med deg. Ja. Så vi går sammen. Oi, der var ... Å, vent, vent. Å, ja, nei. Da vet du det. Ikke noe triks, i hvert fall. OK. Går vi pent? Jeg vet hva, det er kanskje problemet hvis jeg pakker den for hardt. Ja, den faller av. Oi. Den ble også dårlig. Den er vanskelig, det her. Den ser ut som en sånn som du får akkurat på... akkurat i Disney-filmer. Hva skal jeg gjøre med skjørtet nå? Da er skjørtet festet sånn. Henrik! Kan du komme og hjelpe meg? Har du sett den svære hytta her med masse poker? Oi. Som du står og tisser foran? Jeg har ikke tenkt på det. Nei. Jeg prøver ikke å tisse på skjørtet mitt, da. Det er kanskje ikke krise om du snur ryggen til det hotellet der. Du bekymrer deg for mye. Skal bare snabbe en minutt. Nei. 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 Den er godkjent, den der. Den er helt igjen. Jeg har så mye tiss på hendene mine. Jeg kommer til å kaste opp. Dette kommer til å bli dødsekkelt. Men få snabben inn, da. Nå må du holde den der. Det må jeg ikke. Jo, det må du. Det er derfor du er her. Det drypper tiss av dem. Ja, men du har på deg handsker, da. Ja, men det er mine private handsker. Og du kan jo vaske de etterpå, kanskje, da. Nå er du forsiktig, så nå har jeg brukt opp alt tisset mitt. Ja, jeg kan tisse på den. Ja, hvis det går tomt, så kan du drikke mitt. Nei, du kan gjøre det. Så jeg må bare... Ja, parker den snabben, da, og så... Her er saftige saker. Her er saftis. Den kan jo egentlig slurpe i deg, da. Vær slosj. Hei, da er jeg en barmeny med kaffe. Sondre skal gjøre oppgaven «Sitt på en restaurant uten å bestille noe, og spise opp et måltid du har kjøpt et annet sted». Da har du fått et fullt måltid. Det er et fullt måltid. Ser ikke det her ut som et passende sted? Hvis de som serverer oppdager at Sondre spiser mat som ikke er kjøpt der, kan han bli kastet ut, og da blir det ikke poeng. Jeg skulle ikke lukta på han. Nei, det skulle du ikke gjort. Husk at du må spise hvertfall halvparten.
Hva tenker du nå? Hva er i hodet ditt? Kan du, hvis du kan klappe igjen litt, jeg prøver å ha et sånn vakkert øyeblikk på kamera her. Det jeg skulle si er, har du noensinne vært i en sånn situasjon som dette, og bare tenkt sånn, hva er det vi driver med? Jeg har det, ja. Da jeg kom opp av vannet i sesong 2, så skrek jeg vel, hva er det her, eller noe sånt nå? Og det er det jeg tenker nå. Jeg tror du bare skrek hva, for du var så kald. Hva? Hva er det jeg har gjort? Ok, men hva går du for? Liksom, går du for småbiter? For du skal ganske... Oi, oi. Nei! Ikke spitt på meg! Du spittet det inn i munnen min! Æsj! Æsj! Jonas, du spittet det i munnen min! Jeg hadde munnen åpen, du spittet det i munnen min! Og over hele meg! Jeg synes at du sitter i prosjektivet. Jeg spiser pisset mitt her! Kan du gi meg litt kredit for det? Du skal få kredit. Jeg må liksom overraske meg på å svelge det. En bit til, så er vi vel halvveis. Du må ta en bit av kjeks nå, da. Skal faen min kjeks på den siste? Det beste pleier å være den nederste biten. De kikker nå. Kikker de? Ja. Spis kjøpt. Jeg ser ikke å se bort igjen, men jeg tror du står og dyrer på meg nå. Det er en dårlig dag, ass. Smak på kjeksen, Henrik. Nei. Jeg har smakt dittis. Smak. For en kylling. Det her var ikke så ille, faktisk. Jeg har smakt. Du spyttet det i munnen min, Jonas. Jeg har fått det i meg. Der. Ok, ta den siste klumpen her. Nei. Den er god og gul, ass. Det er ikke god, bare gul. Hold. Nei. Nuggets ferdig. Chips igjen. Oh. Kaffe er varm, Sondre. Jeg brente meg på to, da. Du må ikke lage mer oppmerksomhet til deg selv. Du kikker igjen. Det klarer du. Jeg skygger til. For det ser ikke mer mistenkt sånn ut at jeg driver skygger. Rekker du det? Skal du bare la han stå der? Gjør det. Vi går videre. Toppen av trekket. I neste episode fortsetter Ruben skituren inne på kjøpesenteret og prøver seg på en utfordring på et offentlig toalett. Ja, men kan du bare klatre opp? Okay. Mens Jonas og Henrik finner ut at å stå på ski med lagkameraten på ryggen kanskje ikke er så lett som de tror. Ja.